Tror du det til minst 16 års grense på dette her? Ja, har det. Skal vi se på sånn avsred? Jeg vet ikke, det er sånn, er det lov, er det flyforbud i å bygge sånn? Nei, det er litt sånn bekymringsverdig her nå, det er at det er ikke det.